Å være et barn med epilepsi, det var egentlig ikke så veldig mye forskjell fra andre unger, vil jeg tro. Bortsett fra at jeg lå en del i grøfta og bak i klasserommet da, når jeg hadde anfall. Mamma og pappa, jeg tror ikke de... Eller det syntes i hvert fall ikke at de var redde da, fordi... Ja, altså, mamma kom jo løpende når jeg lå og ristet ned i grøfta, men det var liksom som at det skulle være normalt. Guttøy! Jeg har jo da bekymret meg veldig mye opp igjennom året for denne jenta mi med epilepsi. Det har jeg jo ikke lagt skjul på, men nå når hun lever jo et veldig aktivt liv selv, med masse jern i ilden. Og det som egentlig bekymrer meg da, det er at jeg ikke bekymrer meg. Vi hadde ikke innbilt med det når jeg fikk unger, at når de kom opp i en viss, eller at de måtte bestille time for å tale med dem, men det er nesten klekk. Jeg heter Tonje, kommer fra Brumunddal, men etter at jeg begynte å studere, så bor jeg i Oslo. Dagene mine er fylt med veldig mye organisasjonsarbeid, og så tar jeg jo både italiensk og sosiologi på universitetet på Blindern. Og så trener jeg jo på fritiden, så det blir lite søvn. Jeg drømmer jo om å bli stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet. Det er jo den store drømmen. Det er jo på Stortinget man endelig vedtar de store tingene, kan man si da. Nei, men da går vi over til saks 7 da, som er løpet på lørdag. Hva tenker vi der? Skal vi stand? Flyers? Jeg vil jo si at jeg har fylt opp kalenderen godt over gjennomsnittet. Og som regel så er det jo flere ting som skjer på en dag. Så det er helt vanlig å ta toget fra Røros til Hamar for så å dra til Oslo igjen på kvelden. Da er jo den i boks, så da kan vi bare gå til sak 8 da, videre på sakslista. De få dagene, får man si, da jeg ikke har så mange møter og har noe spesielt å gjøre, så får jeg jo anfall, da. Så det er veldig morsomt at man egentlig får anfall når man er stresset, men jeg har det motsatt, for jeg får anfall når jeg ikke har noen ting å gjøre. Jeg får forvarsler, så jeg vet når jeg skal ta akuttmedisin. Og legen har en sånn spøk med meg da, at når jeg har en fridag, så skal jeg bare sette akuttmedisin på nattbordet. Så kan jeg bare ta medisin når jeg våkner. Nå som jeg er voksen, da, kan du si, så synes jeg det at det er jo noen anfall eller rykninger som jeg synes er så små. Så da fortsetter jeg bare med det jeg holder på med. Nei, det der er ingenting. Det er ikke så veldig mye. Det gidder vi ikke å bry oss om. Men man blir jo mye tøffere når man har hatt veldig mye anfall som liten, da. For da var det jo veldig kraftig anfall og veldig ofte anfall. Se der, ja. Det var søtt, da. Alle den kapsen. Dere er jo søte. Og det var vei. Gøtt det, se. Det er 3 uker imellom de to bildene vi har tatt. Der var det mye vondt og mange tårer imellom, men det gikk bra til slutt da.
Da Tonje var 5 måneder gammel, så våkna jeg om morgenen av at babyen min ikke pusta. Lå livløs ved siden av meg i senga. Jeg for opp, tok henne i beina og på en måte rista livet inn i henne igjen. Ringte til legevakt. Og da når han kom hit, så gikk det fort. Da ble det bestilt ambulanse. Vi var jo redde for at hun døde. Det var jo det vi trodde. Du virker ganske fjernt. Fordi, det er sikkert fordi jeg ikke husker noe av det. I ettertid så mener jo legene da at jeg redda Tonje fra krybbedød, da. Det var det vi ble fortalt, fordi de fant ingen andre årsaker eller andre ting. Som resultat av at hun var i koma i 9,5 timer og hadde oksygenmangel, så fikk hun en skade på hjernen. Og den skaden førte da til denne epilepsidiagnosen, da. Vi prøvde jo å leve helt vanlig når vi kom hjem igjen. Og til del så gjorde vi jo sikkert det. Tonje hadde ikke noe anfall, vi så ikke noe. Så egentlig så gikk det vel sånn. Jeg fikk ikke noe anfall før jeg var 3 år, så gikk jo 3 år. Det var å gå skikkelig i kjelleren, for oss i hvert fall. Da hadde det jo vært bra så lenge. Jeg tror nesten at de var reddere da den første gangen. Og når det hadde gått 3 år, så følte de trygge på at nå var det liksom over, og så plutselig så skjer det. Der er Pia, katten din. Pia, hun kjente jo, eller merket jo når du fikk anfall, husker du det? Ja, vi kom ned fra 2. etasje. Ja. Hun la seg opp og fanget. Jeg husker når jeg var barn, i perioder at jeg var veldig sliten av epilepsi, så en gang så ba jeg faktisk om å få akuttmedisin. For jeg ble jo sliten, for jeg hadde jo bivirkninger av noen medisiner, og da ble jeg veldig svimmel, så bare sånn å få slappe av, det var litt sånn fremmed av og til. Jeg synes det var fint når Tonje ble litt større, så hun kunne snakke om det. For oss som foreldre, når du har en baby som får epilepsi og som begynner med medisiner, så vet du jo ingenting hvordan den babyen føler det. Når du ikke hadde anfall og var plaget av det, så var det ikke noe som du syntes var ille. Nei. Og jeg tror at da, som og videre, så har vi vel egentlig fokusert vi på det som var bra og gode perioder, og gjør det best ut av det. Nei, vi gjorde jo ting som vi syntes var moro, og som Tonje likte, og vi fant positive ting ved alt vi drev med, og gjorde alt så det skulle være moro og positive opplevelser fra Tonje. Og når hun hadde det bra, så hadde jo vi det bra, og så da gikk jo bra for alle. Det er noe med det å mestre ting, og få lov til å mestre på noen arenaer, og bli skikkelig god på det. Her, ja. Her er det doktor. Her er... Jeg er tydeligvis syk, jeg da. Jeg ser litt skremt ut. Og så her er fra du var på SSC første gangen. Det er den første legen som du hadde der. Hun het Marianne og hadde en fin hatt som du syntes var kjempefin. Og du hadde også hatt. Ja. Og så sa hun at epilepsi er internasjonalt.
Det tenker jeg var veldig viktig, at vi liksom fikk det litt sånn plassert, at det var ikke noe veldig spesielt, at det skulle ikke, på en måte ikke legge så mange begrensninger på livet vårt. Da. Det betydde at vi kunne bevege oss utenfor Brumunddalen og Norge. At det kunne være mulighet for behandling andre steder også, hvis det skulle være akutt behov. Etter å ha vært på SSC en del ganger i løpet av noen år, så fant de ut at Tonje skulle utredes for operasjon. Og da var hun 6 år gammel, og det syntes vi var tøft. Men samtidig så hadde hun veldig mye anfall, så vi var jo glad for at det var noe som kunne gjøres. Jeg var veldig nysgjerrig, så jeg lurte på om de skulle sage og borre, eller hva de skulle gjøre i hodet mitt, for jeg synes det var litt spennende. Her øver dere til vi skulle på sydentur. For det var etter, det lovet vi Tonje når hun var flink, når hun ble operert, så skulle vi reise på ferietur. Da reiste vi... Lanzarote. På Lanzarote var vi på ferie da. På en måte så kan vi si at operasjonen var vellykka, og på en annen side så kan vi si at den ikke var vellykka. Tonje ble ikke bedre av epilepsien sin, eller bedre med mindre anfall. Det ble jo heller mer. Men hvis hun ikke var blitt operert, da, så hadde utsiktene vært dårligere. Da, fordi de stoppet jo en spredning. Ja, en spredning og en negativ utvikling. Da. Sånn, da... Det er en diagnose med mange fasetter og med mange forskjellige utslag. Og Tonje har egentlig en veldig alvorlig type epilepsi som skal følges opp tett og med store utfordringer, selv om det ikke synes på henne, og at hun lever et veldig aktivt, selvstendig liv. Men er du ferdig med politikken til du skal til Italia? Nei, jeg har jo komitemøter i morgen og på... Jeg har jo aldri på en måte drevet på en måte gjemt epilepsien, men jeg har jo vært mer sånn, det er ikke det første jeg sier at jeg har epilepsi, men altså jeg er på en måte mer stolt av at jeg har epilepsi enn at jeg er flau. Når er det reise til Kroatia? 30. Ja. Skal du... Nei. Du er med. På plass og gris her. Jeg tror at noe av det jeg kan formidle til andre foreldre, det er håpet. Og at tunge stunder, for det vil den ha, at de ikke varer evig, at den vil komme seg opp av dumpa igjen. Hva var det du fikk på varselen, Lina? B. Skrev du om det samme? Nei, jeg skrev ikke om det samme. Jeg har nok bekymret meg mest, og da tenker jeg at det er viktig å på en måte bli minnet om at ikke alle bekymringene blir virkelighet. Da. Det er egentlig mye bortkastet energi, så hvis en kan råde andre til å ikke bekymre seg så mye, så er kanskje det noe av det viktigste, uten at det er så lett å få det til. Hvis Fredrik fikk det samme, så var det ekstra artig. Ja, ja.